Hvorfor synes du at Liu Xiaobo er en verdig vinner? Fordi han gjennom mer enn 20 år har kjempet for de universelle menneskerettighetene, at de også skal gjelde i Kina, i tråd med det Kina har undertegnet på av internasjonale avtaler. Ja. Hva synes du har vært den største forskjellen mellom å arrangere i år og i fjor? Ja, det er klart, det var jo veldig spesielt å ha USAs sittende president her. For å si det sånn, da tror jeg ikke dere hadde sluppet inn på hotellet. Selv snille, vennlige norske ungdommer slapp nok ikke inn. Så da hadde vi følelsen av å bo i en liten borg her. Men i år er jo det helt spesielle at vi vet at han gjerne skulle vært her, men det får han altså ikke lov til, for han slipper ikke ut. Og det er veldig sterkt, både i dag og ikke minst i morgen, å vite at han sitter i en celle i Nordøst-Kina. Hva synes du om at så mange land uteblir fra utdelingen i år, inkludert FNs høykommissær for menneskerettigheter? Ja, det med FNs høykommissær for menneskerettigheter, vi har ikke invitert FNs høykommissær for menneskerettigheter, sånn at det er nok noen i pressen som blander kortene litt. De tror at det bare er å melde seg på utdelingen. Da hadde vi ikke fått plass i rådhuset. Men det er klart det må være opp til hvert enkelt land å beslutte om de ønsker å være til stede eller ikke. Det vi gleder oss over er at over to tredjedeler av de land som har ambassader i Norge kommer til å være til stede, og blant dem en rekke store og tunge land, ikke bare i den vestlige sfære, men så vidt vi har hørt så kommer blant annet India og Brasil til å komme, og de er jo viktige internasjonale aktører. India er verdens største demokrati. Reaksjonene har jo vært store for følgere av utdelingen i år. Nå hadde dere forventet at det skulle bli så store reaksjoner? Ja, vi er ikke forbauset over reaksjonene. Er Kina blitt en så sterk makt i verden at det nesten er umulig å snu deg mot et demokrati og mer ytringsfrihet da? Altså, Kina er blitt en så sterk makt i verden at de bør leve opp til sin størrelse også når det gjelder å ta ansvar for det de har undertegnet på av internasjonale konvensjoner om menneskerettigheter. Det har de også godkjent gjennom å være en del av FN og FN-systemet, og nettopp fordi de nå er så store og viktige, så blir det jo ekstra viktig å forsøke å dytte på i riktig retning når det gjelder utvikling av demokrati og universelle menneskerettigheter i Kina. Det har betydning for hele verden. Men tror dere at det er mulig uten et opprør på linje med det som skjedde på Den himmelske fredsplass 1989? Vår prisvinner står jo for en ikke-voldelig linje i kampen for menneskerettigheter i Kina, og det har vi veldig sterkt understreket i begrunnelsen for hvorfor han får prisen. Så vi håper og tror at en utvikling er mulig. Den kommer ikke med en gang. Vi vet jo at det nå slås ekstra hardt ned på opposisjonelle i Kina, dessverre, men sånn er det. Det overrasker oss heller ikke, men vi tror veldig klart at dette over tid vil kunne bidra i prosessen. Hva synes du om karakteristikkene som Kina har uttalt seg om da? Jeg tror jeg skal avstå fra å svare på de karakteristikkene, men det får jo stå enhver fritt. Vi har ytringsfrihet, heldigvis. For Kina i dag så har de ytringsfrihet internasjonalt. De kan heve sin stemme som nasjon. Da burde de også tillate at deres egne innbyggere fikk heve røsten mot
det sittende regimet i Kina. Hvis dere hadde visst at det skulle bli så store reaksjoner under valget av Liu Xiaobo, hadde dere valgt han fortsatt da? Ja, vi er ikke overrasket over reaksjonene og var fullt forberedt på det. Så det, jeg synes jo på mange måter at dette bare understreker hvor viktig og riktig denne prisen er. Men Liu Xiaobo, han deltok jo på opprøret under Det himmelske fredsplass i 1989. Hva kan dagens ungdom i Kina gjøre for å gjøre det til et mer demokrati da? Han deltok jo med en sultestreik, og ifølge de referatene jeg har lest, så oppfordret han jo veldig sterkt til å forlate plassen den 4. juni for å unngå en blodig konfrontasjon. I tråd med det han har stått for også senere. Så det å våge å utfordre, det er selvfølgelig viktig, og det finnes mange måter å utfordre myndigheter på. Vi har sett melkeskandalen for eksempel i Kina, hvor en rekke barn er død, hvor tusenvis av barn ble veldig syke fordi det var tilsatt giftige stoffer i melkepulver. Og noen av de som har tatt opp disse spørsmålene har hatt et ublidt møte med myndighetene i landet. Så jeg sier ikke at det er lett, hverken for voksne eller for unge mennesker, å ta opp den kampen. Men jeg tror utviklingen mot demokrati og menneskerettigheter ikke er mulig å stoppe. Det er bare et spørsmål om hvor lang tid det tar. Se på Sovjetunionen. Se på en rekke av de andre landene som etter hvert har snudd over til et demokrati. Det er den eneste bærekraftige utviklingen, også for Kinas økonomiske utvikling. Var du selv interessert i politikk, krig og fred når du var på vår alder? Ja, jeg tenkte ganske mye på det, for jeg har sittet og skrevet en tale jeg skal holde i morgen kveld på middagen. Jeg er nestleder i komiteen, og da holder jeg en liten tale. Det er jo formannen som holder den store talen i rådhuset på vegne av oss. Men da satt jeg og tenkte mye på at for oss som er født i Vesten, så er det selvfølgelig det her med frihet. Hva er egentlig frihet? Vi er så vant til at vi har den friheten. Det er vanskelig å se. Da jeg var 14 og et halvt, tror jeg, så var jeg med idrettslaget mitt i Tyskland. Og det var under den kalde krigen, og Tyskland var delt. Og da så jeg for første gang zonegrensen i Tyskland. Med vakthunder, minefelt, vakttårn med soldater med geværer og klar beskjed om at her var det livsfarlig å gå inn. Og jeg husker veldig godt det øyeblikket, for jeg sto først og tenkte, men i all verden sperrer de alle ute. Altså, ikke sant? Jeg tenkte, skal de hindre at folk kommer inn i dette landet? Og det tok litt tenkning og forståelse å innse at de faktisk hadde lavet alt dette for å hindre sin egen befolkning i å komme ut. Da kan man ikke ha veldig mye tillit til at folk trives i det landet. Så jeg vet i dag, jeg er helt sikker på, at min politiske interesse begynte da jeg sto som 14 og et halvt år ved zonegrensen. Det tok en stund før jeg gjorde noe særlig mer enn å skrive stiler på skolen og lese mye aviser og følge med mye i internasjonal politikk. Men jeg tror det er viktig å interessere seg for samfunnet rundt seg. Enten det er lokalpolitikk eller internasjonal politikk. Dere kan gjøre mye. Hvordan blir det å dele ut prisen i år da, når Liu Xiaobo ikke er til stede? Jeg tror det blir veldig sterkt. Og vi har akkurat vært og hatt en generalprøve i rådhuset for en times tid siden. Og vi har et flott portrett av ham der, og vi har en tom stol som markerer at her skulle han ha sittet. Han er den femte vinneren av prisen på over 100 år som ikke er til stede. Og det var da Ossietzky i 36. Han var jo puttet inn av Hitler i fengsel. Og så var det blant annet Andrei Sakharov
i 1975. Han fikk ikke utreisetillatelse av sovjetiske myndigheter, men hans kone kom. Og det gjorde også Aung San Suu Kyi. Der var det ektefellen og barna som var til stede. Synes du at det blir litt mer spesielt når det ikke er til stede? Ja, men det er jo ikke sånn at vi ønsker at det skal være spesielt på den måten, men det er klart det blir en veldig sterk understrekning av at vi lever i en verden hvor det fortsatt er millioner, ja faktisk 1,3 milliarder mennesker, pluss i en del andre land, så 1,3 milliarder bare i Kina, som ikke har rett til å si at jeg vil gjerne ha et pass og reise ut av landet mitt og komme tilbake igjen når det passer meg, for jeg er borger av dette landet. Og å risikere å bli kastet i fengsel fordi du sier hva du mener.